Da skal jeg ut en tur på julegateåpning i Oslo. Dette er lykken. Oh, come all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye, oh, come ye to Bethlehem. Jeg går bare til venstre, jeg sa Sonja, for det er jo hjertesiden, og det hørtes jo veldig riktig og sant ut. Og så går hun, se på det hvis dere ser på julaften, så går hun rett ut av borgen, og rett til høyre. Som jenter flest. Hun gjør det motsatte, men hun finner stjernen. Sonja finner stjernen på grunn av kraft og mot og besluttsomhet. En gang, en liten pike ville gi et kongerike for å kjenne deg. Julestjerne, gå din vei. Ferdig så kaldt heller, kom igjen sånn etter deg. Jeg fant en sortebil fra 1514. Hei, fadderiet, fadderullanda. Jeg kjører over katten av jord. Hei, fadderiet, fadderullanda. Og vi tenner våre lykter når det er. Ja, vi tenner våre lykter når det mørkner. Kanskje lyser de til kveldens ribonat. Først så trakk vi kirken opp på en diger bakketopp. Så suste vi av sted langt ut på jorden. Ja! Nå, bra! Oslo, hvor er dere? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og kjære venner, kan vi ikke synge en sang sammen til slutt? Hvor vi en står i, hva vi tror og hva vi ikke tror, og hva vi gjør og hva vi ikke gjør. Men la oss håpe, la oss gi alle hverandre et fremtidshåp i julepresang. Egentlig så er det veldig vanskelig å finne julepresanger, for det eneste vi trenger er egentlig bare mer skaplass. Vi må gi dem fremtidshåp. Og kan vi ikke synge denne sangen, om så er i ren trass, men la oss holde fast ved at denne jorden er deilig. Exaltation, sing all ye saints.